Far, hva er det? Drømte så underlig. Jeg har aldri hatt en slik drøm. En dag vil landet vårt se annerledes ut enn det gjør i dag. Jeg så det tydelig. Jeg så det i drømmen. Hvorfor vekket du meg for det? Det har med deg å gjøre. Jeg vet ikke hvordan. Min far hadde bedt inn til stort gilde, og mektige høvdinger og stormenn var kommet langveis fra. Da kom det for dagen at den gjeve julematen var stjålet. Han sto i fare for å tape ære fremfor alle de høybårne gjestene. Som gjester under mitt tak. Denne usle mannen har røvet fra meg bak min rygg. Hvor er det som rettmessig er mitt? Hvor har du gjemt det? Du har som gjest i mitt hus våget å bryte min tillit og tatt deg til rette. Tusen takk, Harald. Du modig. Du skal se at du alene kommer til å arve din fars rike og vinne hele Norge. Tror du det? Far druknet samme våren høvdingen talte disse ordene til meg. Thank you.
Jeg arvet mye etter deg, far. Men det er fortsatt en kamp å kjempe. Til å tro at jeg vil ha deg, Harald. Hva har du å vise til, du? Du som ikke har større rike enn en liten del av landet. Hva har du i tankene da, fagre Gryna? Du er fager nok. Men det finnes nok av småkonger som vil ha meg. Du er ikke alene. Hva kan jeg gjøre som setter meg foran dine andre friere, da? Endelig at det ikke er én mann som har hatt mot nok til å bli konge over hele landet. Slik skal det bli. Da er det bestemt. Jeg gir deg mitt løfte, og jeg tar Gud til vitne. Han som skapte meg, at jeg ei skal skjære håret eller kjemme det før jeg har erobret hele Norge! Eller vil jeg dø enn å bryte mitt løfte til deg? Hvis du vil gjøre det på min skyld, da kan du komme tilbake til meg. Min far, den mektige Halvdan Svarte, drømte en natt at en stor og mektig ett en dag skulle komme etter han. Og den skulle råde over land og riker med stor heder. Og at én konge skulle bli større og gjevere enn alle andre. Ikke visste far at det skulle bli meg. Harald Hårfagre. Stått ved min side i kamp og i strid. Men hør, mine frender. Jeg vet at for å seire i det siste avgjørende slaget om vårt lands fremtid, så trenger vi fler! Nå legger vi snart ut på den siste ferden. Til Tønsberg! Ingen kan seile som dem. Ingen smir våpen som dem. Våre naboland i øst og sør handler med dem, og ingen har større kunnskap om nyvinninger enn dem. Og ingen slåss
hardere. Det er folkets tillit vi skal vinne i dag. Til Tønsberg!